Da tenker jeg på der jeg kommer fra. Så tenker jeg at der jeg kommer fra, de jeg kommer fra. Og så tenker jeg på det som har blitt mine røtter også, som musikk som jeg er glad i, for eksempel. Så syns jeg den er en veldig fin metafor. For den Det kan både være noe som binder deg fast og gjør at du ikke kan bevege deg helt som du vil, men det kan òg være noe som gjør at du står stødig. Og så er det Røtter er på en måte en del av deg. Det er ikke bare det du kommer fra, det er faktisk noe som er blitt en del av deg. Og det syns jeg er et fint anti-individualistisk bilde, som jeg kan helt stå inne for. Ja, vi henger sammen med det vi kommer fra, og de vi kommer fra. Tar du opp nå? Ja. Det handler om min mor som ikke døde likevel. Det er på en måte en 1-0, eller 1-1, alt dette som Maria Døden sang. Og så skjer det jo også noe med livet, da. Når døden ble så nærværende, og det For eksempel kjærligheten. Så det er sånn litt av hvert inni her. Skal jeg spille? Okay. My mother ain't dying.